Jeg lar meg inspirere av en vandring på Maihaugen. Her ligger husene badet i et rent vinterlandskap. Jeg kom til å tenke på et gammelt uttrykk på folkemunnet. Det skulle bo folk i husene. Også tonesatt av en nordnorsk visesanger. Ja, hus trenger folk, og folk trenger hus. Disse husene, store herregårder, men også mindre hus, farget av sol og regn, av tidens tann, av levd liv. Levd liv? Tankene mine vandrer til et hus et ganske annet sted, nesten 2000 kilometer unna. Holtehuset. I likhet med husene på Maihaugen er også mitt hus gammelt, nær 100 år. Det ligger på Senja, perfekt plassert mellom fjord og fjell. Kan man tenke seg et vakrere syn? Holtehuset representerer en viktig lenke til mine besteforeldre. Det var min morfar Albert som bygde huset. Det var i 1913. I 1946 måtte han ta det ned. Han merket hver tømmerstokk og satte det opp på nytt, på et mindre værhardt sted. I dag er det bare tuftene igjen der det opprinnelige huset sto. Jeg trådte mine barnesko i dette huset. Minnene, særlig fra samvær med min mormor, Emma, som var en viktig person i min oppvekst, er mange og gode. Jeg flyttet fra landsdelen for over 30 år siden. Men det gikk nesten ikke en dag uten at jeg tenkte på huset og på det gamle uttrykket «Det skulle bo folk i husene». Lengselen var stor, og ofte tenkte jeg på hvordan livet kunne leves i Holtehuset. I dag er jeg den lykkelige eier av huset. Det er renovert og tilfredsstiller alle de krav til komfort som vi moderne mennesker kan ha. Det brukes så ofte 2000 kilometers distanse gjør det mulig. Og på hedersplassen i stua henger bildet av mine besteforeldre.